Hei, folkens! I dag skal vi se litt på hva vi kan gjøre dagen derpå, når huden er helt dehydrert, uten farge, uten liv. Kroppen er kanskje det samme, men vi har kanskje noe vi må gjøre, og se noenlunde decent ut i forhold til det. Det vil si at mesteparten handler om riktig hudpleie, men vi skal også bruke litt make-up for å se hvordan det kan også hjelpe oss ekstra. Alle vet vel at det er superviktig å få av seg make-up kvelden før, uansett, men spesielt når man har vært på fest. Vet at det kan være kjedelig å gjøre og huske å få til. Derfor bruker jeg bruker å legge make-up wipes i nattbordet, så at jeg alltid har det. Så ikke har noen unnskyldning for å ikke ta sminken. Selvfølgelig det beste er å bruke produkter og vann og få alt av, men det hjelper i hvert fall. Uansett på morgenen er det viktig å få en god rens, uansett om du har tatt av sminken eller ikke. Og gi ekstra liv til ansiktet. Jeg har blitt veldig glad i No. 1 Purity Cleansing Balm fra Ren, som er helt fri for parabener og parfyme. Den gir utfattelig mye fuktighet til huden, selv om man har litt fet hud, så funker den veldig, veldig bra. Den er laget til alle hudtyper. Huden føles bare myk og frisk og i live, noe som er det vi utsetter i dag. Pass på at den jobbes på i sirkulær bevegelse, at du virkelig får i gang blodsirkulasjonen til huden. La den sitte på så lenge som mulig, egentlig, prøver jeg, med i hvert fall 10-15 minutter. Og jobb da med det litt håndkle som følger med, som er spesielt i ansiktet. Så da er huden helt renset og klar for resten av produktene. Det første jeg skal bruke er en øyekrem. Veldig viktig med en øyekrem med øyegelé, for å virkelig våkne og få bort mest mulig puffiness og rødt rundt øynene. Denne fra Estée Lauder er også nedkjølende, som er jo perfekt. Alt som er kjølig til huden og til øynene vil også gjøre den mer våken. Du klapper den inn rundt øyet. Jo mer du klapper, jo bedre er det. Vi skal ikke være slemme mot huden og dra og dytte masse, men klapper det litt for å få i gang blodsirkulasjonen. Hvis du sliter med veldig hovne øyne, så er det veldig greit å legge bare noen bomullspads i kjøleskapet. Ha litt vann på de, så de blir ordentlig kjølige og friske. Og legg de på øynene. Når jeg sminker meg dagen derpå, så er det viktigste for meg at huden ser våken ut. For det er den som på en måte røper oss, spesielt hvis vi ikke renser og prøver å legge make-up over. Det funker bare aldri. Og gjør den klar for å holde på litt av den make-upen resten av dagen, for det er ofte det den sliter med. Vi er dehydrerte, slitne, litt kvalme, så drikk masse vann selvfølgelig, få i den fete maten du liker, som også hjelper. Før jeg går videre med kremer, så liker jeg å bruke en hydration spray fra Jane Ardell først. Jeg skal bruke en annen spray helt rundt over make-upen, men denne bare for å få ekstra fuktighet langt inn i huden før primeret og kremer går på. Så sprayer bare den lett over, ca. 30 cm til ansiktet. Så er det på tide med en god primer som skal gjøre at huden blir jevnere, at make-upen sitter bedre, men også gi litt glød utover dagen av de jeg liker best. Noen av mine favoritter er Stroke Cream fra MAC, Lumi Magic Base fra L'Oréal Paris, og Estée Lauder sin Spotlight, som er den jeg skal bruke i dag. Hvis du ikke er så veldig glad i shine, så anbefaler jeg Mineral Primeren fra Youngblood, som er mer som en gelé. Huden blir helt silke, men det er ikke noe shine i den. Så jeg går på med Spotlight Primeren fra Estée Lauder. Godt i hele ansiktet, men sentrerer det spesielt rundt T-sonen, som er liksom midten av ansiktet, og rundt øynene. Der jeg vil ha mest glød. Hvis man føler seg ekstra livløs og gussen, så anbefaler jeg også å bruke litt selvbruning, eller gradvis bruning. Krem denne er fra Delion Cleve FaceTan, veldig, veldig god. Bare for å gi et hint av litt ekstra farge og litt igjen ekstra liv. For å sørge for at øynene virkelig våkner og holder på make-upen som kommer, skal jeg bruke Vibrancy Eye Primer fra MAC. Og nå bruker jeg bare fingrene til alle disse produktene, for da jobbes de fint inn i huden. Det er fortsatt ikke noe farge på noen av dem, det bare prepper huden ekstra godt. Så lar vi alt dette få synke godt inn, i hvert fall 5, men helst 10 minutter. Mens du får deg litt vann og litt fet mat, og kanskje en Paracet eller to. Nå som alt dette har fått trukket seg godt inn, skal jeg på med en siste balm rett før make-upen, for å virkelig få bort tørre områder. Jeg er veldig glad i Glam Balm Multi fra L'Oréal. Også Elizabeth Arden sin 8 Hour Cream uten parfyme, synes jeg fungerer veldig, veldig bra.
Den siste uken har jeg testet den helt nye Yubi-kremen, som er ny i Norge, med en gammel mirakelkrem fra Japan. Så jeg tar den bare på rundt nese spesielt, hvor man ofte er litt tørr, og utover mot kinnene, og litt i panna på bryn hvis de er tørre. Siden huden trenger veldig godt med fuktighet, så er det bra å bruke en vannbasert foundation. Denne Face & Body fra Make It Forever, som er ny i Norge nå, er veldig god til akkurat det. Alle vannbaserte foundation må ristes godt før bruk, og det går helt fint an å bruke fingrene til påføre denne. Men jeg bruker min faste, trofaste stippling brush fra MAC. Jobber den godt inn i kosten før jeg går opp på ansiktet. Begynner å legge fra midten hvor jeg skal anvende stek. Og det fine med denne foundation er at den er utrolig naturlig, men man kan bygge den opp til veldig god dekk etter hvert hvis man vil. Målet med denne type make-up dagen etter er ikke at det skal se ut som heavy, heavy make-up. Den skal bare se naturlig frisk ut. Godt over øynene også. Det er viktig. Veldig ofte etter en fest så kan man våkne opp med litt kviser, litt urenhet og sånne ting. Da er det veldig greit å ha et kamuflasje-kit. Dette er fra Make It Forever, som har da flere forskjellige farger. Den grønne er til å få bort rødhet, som strekte på kviser. Den som er litt mer oransje er mot å få bort ting som er blått eller lilla, som er typisk under øynene. Og her er det tre forskjellige toner som passer til huden, men den i midten har litt grønt i seg, hvis du bare er litt rød og vil få bort det. Så typisk område hvor man er litt rød er rundt haken, også litt på kinnet, så jeg skal bruke en liten kost, det måtte være en leppekost. Og jeg skal bruke den concealeren som har litt grønt i seg. Jeg har ikke så mye rødt, så det trenger å gå på så hardt. Og legge den på disse områdene. Klappe den inn. For å neutralisere det røde. Når du bruker den som er helt grønn, skal du være forsiktig slik at grønnfargen ikke syns, men rødfargen blir borte. Hvis det er noen som lurer veldig mye på disse tingene, hvilke farger man skal bruke for å dekke og sånne ting, så kan jeg godt gjøre en hel video på det, så bare rop ut nede hvis det er noe så interessant. Ofte også i munnviken så er det litt røde, litt tørre. Også litt i kinnene. Trenger ikke mye av det her, de er veldig dekkende. Hvis man er veldig blå i øynene, så tar man bitte litt av denne oransje. Og legger det bare akkurat der hvor man er blå, så bare ser ned og legger akkurat i den linja. Hvis vi legger over de andre stedene hvor vi ikke er blå, så vil det bare ødelegge for hva vi gjør. Klapp den inn. Bare akkurat der det er blå. Ofte så er vi ganske blå inni kroken her, så legg litt der også. Og kluet med denne make-upen er å jobbe lag på lag, forsiktig jobbe da, i stedet for å legge på masse, som da blir for tykt og pudrette og veldig synlig at det er make-up. Så det var virkelig den heavy concealer-delen, så nå vil vi bare highlighte litt igjen. Igjen skal vi ikke gjøre for mye, jeg skal bare bruke en Prep & Prime highlighter-pen fra MAC. Jeg skal bare legge den i linjer som på en måte trekker seg utover fra øye og fra nese. Dra fokuset den veien, før jeg jobber det inn. Og denne vil altså legge seg over kinnbenet her, og gi et lite løft der. Så dra den utover, nesten som kattehår, og opp mot øyet. Ta så bare langefingeren og klappe alt inn bortover, så den holder seg de samme formene, og jobber seg fint inn i huden. Når du jobber over der hvor den concealeren ligger, så bare vær forsiktig så du ikke drar i den. Og jobb den helt inn i huden til du ser at det blir naturlig. Ta gjerne litt av den over øyet for å lysne der. Og det vil magisk gi et løft og våken blikk. Igjen uten at det er for mye make-up. Når den er på plass så ser jeg bedre hvilke andre områder i ansiktet jeg kan lysne eller dekke litt. Så jeg legger den ned i nesa, for den ser man på en måte at stikker veldig ut nå. Så jeg legger den bare rett ned over benet her. Legger også en lang skjevene. Der. Haka er forholdsvis lys, for den hadde vi litt concealer på, så bare bitte litt nederst der. Og så litt rett over bryn. Jobb den inn i huden. I de retningene som vi har lagt i.
Sånn, jeg skal ikke ta på noe pudder enda, jeg skal la dette få synke litt godt inn i huden først. Og for å virkelig sikre at fuktigheten er på plass, så tar jeg den samme fuktighetssprayen fra Jane Eyre og sprayer over. Øynene vil jeg at det skal være veldig naturlig ut, så kan jeg enten bruke en skimmerfarge eller mattfarge. Så jeg skal gå på den matte skyggen her fra MAC i fargen yoghurt. Jeg legger den bare godt over hele lokket, fra vippekanten opp til bryn. Og den vil på en måte bare gi tilbake litt av den naturlige fargetonen jeg har i huden min. Lysne litt igjen. Sånn at det ikke ser ut som make-up, men at det mer ser ut som naturlige farger. På brobanen skal jeg legge også en litt sånn naturlig hudfarge. Dette er Patina fra MAC. Den har litt skimmer i seg, så man kan godt bruke matt hvis man heller vil av det. Jeg er veldig glad i skimmer, som dere kanskje vet nå. Og den skal jeg bare legge lett i globalen, så er det benet som går rundt her, akkurat der den går inn. Der skal den ligge, og vi jobber den frem og tilbake som en vindusdusker. Vi vil ikke ha den for sterk, så hvis vi ser at det er mye farge allerede her da, så går vi over til den andre. Jobber først den ut, for den har minst på kosten der. Går vi tilbake og jobber ut den andre. Igjen spiller vi på den naturlige fargetone som jeg har i huden min, og det er akkurat det samme dere skal gjøre der hjemme, så kan dere må skifte farger selvfølgelig. Men det er de samme tonene som jeg spiller på nå. Litt grann under øyet, for å få inn den naturlige skyggen som vi tok bort med concealer og highlighter. Så skal jeg bruke en concealer-blyant. Dette er fra Makeup Studio, et nederlandsk merke. Og den skal jeg legge to steder. Jeg skal både legge den på våtkanten. Man kan gjerne bruke hvit, men for noen så vil det bli for sterkt. Jeg liker ofte å bruke hvit, ja, altså fordi det er ganske lys i huden. Men hudtonen blir iallfall hakket mer naturlig. Og så skal jeg også legge den nesten som en eyeliner over vippene langs vippekanten, for jeg skal på mitt pigment her, så vil jeg skal ha noe å feste seg i. Så skal jeg gå på en pigment på dette området. Jeg har et veldig fint hud fra Cosmo Beauty, som er veldig shiny og som er litt sånn i gul champagne toner. Du kan nesten bruke hvilken farge du egentlig vil. Grunnen til at vi gjør dette er for å få noe som popper rett ved vippekanten, som drar fokuset til øynene litt vekk fra huden hvis ikke klarer å få den helt jevn og fresh. Og så gir den lille morsomme make-up-effekten uten at vi har masse øyenskygge, for det blir lett for tungt på dagen det er på. Bruker den samme lille kosen som jeg brukte på concealeren. Samler den godt opp på kosten. Og legger på. Pigmentet kan være litt sånn klønt å jobbe med. Men de får en veldig sterk, samtidig naturlig farge. Så den er veldig fin. Legger langs hele blyanten som vi løser. Så skal jeg bare legge en liten tynn eyeliner med brun fra MAC. Jeg skal bruke en helt, helt tynn kos. Den er fra Makeup Forever. Så den er veldig god til kremlinere og til pudderlinere. Jobber her på hånden først, som alltid. Og legger den bare helt, helt ytterst langs vippekanten. Så jeg er sikker på at de får nok fylde. Det er viktig med fylde til vippene dagen er på, for det er det som får oss til å se yngre og freshere ut. Så bare helt nede langs vippekanten. Man legger nesten under den lille hudflikken som er der. Bryna skal vi gjøre veldig lite med, så bare fyller den med fling-skruvlianten fra MAC. For å få det litt mer formelig. Hvis du har veldig tykke og fargede bryn fra før, ja. Vel, lucky bastard. Bare la de være som de er. Maskara tar jeg alltid til slutt, så den skal jeg gjøre i dag også. Men nå har huden fått sitt og godgjort seg, så da jobber jeg litt videre med den. Jeg skal først på med en kremrusj. Her er nyen her fra Makeup Forever, High Definition Blush. Som kommer i en sånn liten pumpeflaske. Den fargen ser utrolig fresh ut. Ta bare en liten stippling brush fra MAC nummer 188. Dypper den lett inn og jobber den inn i kosten først.
Jeg kan tenke på at disse er veldig velpigmenterte, så jeg skal ha veldig lite av gangen. Dette er et profesjonelt merke. Den gir bare en super, veldig naturlig, liksom vinterfrisk farge. Som at vi har vært på fjellet. Hvis folk tror vi har vært på fjellet, så tror de kanskje ikke at vi har vært på fest, hvertfall. Eller ja, det kommer vi an på om det er påske eller ikke. Frisk og fin. Jobber det godt inn i epleskinn og litt bakover. Jeg har også laget en hel video om alle typer rouge, og den kan du finne her. Kremrouge dytter vi bare litt ekstra godt inn, så det ikke ligger noe utenpå. Jeg skal først bruke en High Definition Powder fra Make It Forever, som bare gjør at huden blir helt på en måte glatt der uten å farge, det er ikke noe dekk. Bare at den på en måte blir sitt peneste jeg. Så den er veldig liten, og derfor du trenger veldig lite om gangen, så bare åpne opp litt av den plastikken der. Slå det over i lokket. Dypp bare kosten i. Og kjør over ansiktet. Det er så utrolig fine korn. Tynne, altså små korn. Så den legger seg bare helt som en sånn silkeslør over ansiktet. Uten at den blir synlig på noen sin måte. Matter ned der man trenger det. Og den er selvfølgelig ekstra, ekstra velegnet til foto og til film. Jeg visste den var bra, jeg visste bare kanskje ikke at den var så bra. Wow. Ok. Leppene kan vi godt ha naturlig nude, men jo mindre farge man har på leppene, jo mer sliten kan man se ut. Spesielt når man da er sliten i ansiktet og kroppen fra før. Så det er greit å få litt igjen fargen der også, så jeg skal bruke denne oransje fra Make It Forever. Kan kanskje se litt knall ut, men den blir selvfølgelig litt annerledes på. Og at man får inn en litt igjen poppende farge, gjør at det ser ut som blodet pumper, at vi er i livet. Og den drar også på en måte fargen i resten av ansiktet veldig fint fram også. Helt til slutt skal vi selvfølgelig ha litt igjen solpuder i tretallformen for å dra litt varme og litt farge. Grunnen til at jeg legger leppene før solpuderet er for å se hvor mye jeg trenger. Vi kan jo ikke gå overboard heller, noe som er ganske lys i huden. Det må føles naturlig, så jeg jobber den bare gradvis opp i disse formene. Og det make-upen jeg gjør nå er på en måte alle de stegene man kan gjøre for at huden og looken blir som den blir. Man kan selvfølgelig skippe noen av de der du føler at du ikke trenger det. Så du får den finishen du vil ha. Og ja! For dere som føler at dere har mistet litt benstruktur, at huden måtte henge litt ned og man ikke har så mye benstruktur, så er det et veldig fint shaping kit, også fra Make It Forever. Sculpting kit. Da en lysfarge og mørk farge, som er helt uten rødtoner, altså så mye som man kan være uten rødtoner, for å løfte og gi benstruktur. Så jeg tar først en lysfarge, sånn at jeg kan bruke samme kost, og legger denne over skinnben. I midten av panne, langs kjeven, og ned nese. Veldig sånn fjærlet pudder som ikke er noe særlig synlig. Det mørke skal jeg da bruke en kontrast til lyset, så skal jeg legge under skinnben. Jeg vil legge den langs denne linja så runder litt opp for å få et lite løft. Vi legger den altså helt ut i hårfestet. Sammen med solpudret. Vi gjør det langs haket for litt definisjon. Og skjuler dobbelthaken litt. Hvis du vil være ekstra skulptert, kan man si det. Så bruker jeg en mindre kost, dette er Make It Forever sin nummer 17S kost, som er veldig fint til øyeskygger, men også til ansiktet. Legger den på det mørke, jobber litt av på hånda, så det ikke er for mye. Jeg skal shape nesa litt, så ser jeg ned. Jobber fra den retningen som kommer fra brynet.
og legger på hver side for å gi en definisjon. Man kan også bruke den til å smalne og rette ut. Nesa mi er faktisk litt skjev, så den svinger litt denne veien, så jeg legger litt ekstra på denne siden for å få den mer definert. Jobb det godt ut når det ikke er mer igjen på kosten. Her på siden av nesen så har vi naturlige skygger. Jeg kan gjerne gjøre en hel video på hvordan man gjør disse sculpting-triksene, så bare rop ut i kommentarfeltet nede hvis det er interessant. Når man er fornøyd med make-upen, så gjenstår det bare mascara. Jeg skal selvfølgelig bøye det litt, jo mer bøyde vippene er, jo mer våken ser man ut. Og jeg som har ingen bøy på vippene mine whatsoever, trenger virkelig det. Igjen vil jeg bare litt under, få litt definisjon der, og så jobber den oppe helt inne fra vippekanten, for å gi maks volum. Jeg skal ikke bygge så mye lengde akkurat nå, for det kan fort bli for heavy til denne make-upen. Bare jobbe opp volum. Altså at de blir tykkere fra røttene. Og det var egentlig det, og dere ser her, det viktigste vi har gjort er å jobbe med huden i forkant før vi begynner make-upen, så den holder seg på plass. Vi har også brukt veldig riktige produkter i forhold til at huden skal være frisk og naturlig og jevn og fin. Brukt mye fingrene for å jobbe produktene inn i huden, i stedet for å bøffe for mye på oversiden. Fokuset kommer på øynene og på leppene, så på en måte drar fokuset litt bort fra resten av ansiktet, som da bare blir på en måte fresh og fin alene. Hvis man vil ha enda litt mer make-up på øynene, så kan man også legge litt mer poppende pigment på lokken. Så jeg bruker litt mer gullfarge her, også fra Cosmo Beauty. Nå skal man legge den over den rosa, så vi ser forskjellen på det. Og det synes jeg ofte også er veldig, veldig fint å få bare en liten detalj helt nederst langs vippekanten. Dronningen av denne type make-up er Sarah Jessica Parker, altså spesielt Carrie-rollen hennes da. Men hun bruker det også veldig mye selv, hvis jeg legger merke til det. Bare ha en tynn linje med noe farge eller glitter langs vippekanten, så man slipper å jobbe så mye med resten av lokket. For meg er det en make-up jeg også ville brukt egentlig daglig. Jeg synes den er superfresh, men selvfølgelig hver dag så trenger man ikke jobbe så mye med huden, for jeg har kanskje ikke vært ute og drikke litt kvelden før. Så dette var spesielt da vi startet på litt fest og få til at alkoholet er litt sliten og dehydrert dagen etter. Men den passer også veldig fint hvis man har vært syk en periode, man føler seg gusten, man har ikke så mye liv i kroppen, så er det den samme metoden man ville brukt til det. Så håper jeg dere får en forholdsvis fin dag, selv om dere kanskje er litt sliten, at dette hjelper litt på humøret. Tusen, tusen takk for at dere så på, og tusen takk for alle som sender inn kommentarer og meldinger. Setter så utrolig stor pris på det. Så håper jeg vi ses i neste video. Ha det bra!